Først og fremst så vil jeg bare si at yay, vi starter med en vlogg igjen. Jeg har savnet å vlogge. Oh my god. I dag så er det mandag den 24. april. Og det snør ute. I hvert fall, den videoen her er i samarbeid med en liten bedrift som heter Mr. Phone. Jeg vet ikke om dere husker, dere som har fulgt meg ganske lenge, jeg har kjøpt meg en ny mobil. Fordi at den gamle mobilen min begynte å bli veldig treig, og den har knust skjerm og så videre og så videre. Og i fjor sommer så fiksa jeg den mobilen min hos Mr. Phone. Han tok kontakt med meg for kanskje en uke siden og bare hei Nelly, gratulerer med 30.000. Jeg hadde ikke snakket med han siden i fjor sommer. Og så sendte han en melding, hei Nelly, gratulerer med 30.000. Og han ville gjøre et samarbeid med meg, at han og hans bedrift kunne fikse mobilen min gjennom et helt år, hvis jeg knuste den eller noe, imot en samarbeidsvideo da, for dem. Og jeg synes det hørtes veldig spennende ut, men nå har jo jeg swap-funksjonen på mobilen min, sånn at hvis den blir stjålet, eller hvis jeg knuser den, eller lalalala, så får jeg ny skjerm eller noe sånt. Men jeg har jo den gamle mobilen min som jeg har klart å knuse igjen. Jeg skjønner ikke hvordan jeg klarer det. Så jeg vil jo gjerne få fiksa den, sånn at jeg kan få solgt den, sånn at jeg har penger til vi flytter. Så jeg gleder meg veldig til det. Det blir veldig spennende å møte han igjen, og så videre og så videre. Men jeg kommer til å fortelle dere litt mer om bedriften og prisene. I dag så er i hvert fall planen at Markus kommer hit til meg etter han er ferdig på skolen. Jeg skal få blant annet dokumentaren som han og resten av hans gruppe lagde om meg. Husker dere fortalte dere om det at jeg ble filmet sånt på Gullsnutten, og den dokumentaren er ferdig nå. Og den har de vist for, de driver og viser den for læreren sin nå, og klassen og sånt, så jeg er litt sånn, det er veldig spennende. Så han kommer hit i dag sånn at jeg får overført den på Mac'en, så jeg kommer til å publisere den i kveld. Mest sannsynlig. Og så stikker jeg og han ned til Mr. Phone. Og så, ja, kommer vi til å surre litt rundt i sentrum. Jeg kommer med forslaget om jeg og han og Kent kunne lage middag i kveld eller noe, eller bare kose oss. Så yes, jeg håper dere er like gira på vlogg som det jeg er. Jeg har virkelig savnet vlogget, og yay! Nå kommer det jo også masse vlogger nå som jeg skal flytte og så videre. Så det blir bra. Hvorfor tar de ikke telefonen? Har de ikke åpnet den da? De åpner to. Gjør de det? Gjør de ikke det da? Jeg vet ikke. Sjekker prisen. Jo faen, 14. Å, men jeg er sulten nå! Faen. Snart så kommer huseieren, og nå har vi begynt å sette alle kjøkkengjenstander på bordet her, sånn at hun kan gå og bevege seg fritt. Bare jeg får pult drittkjøkkenet. Neida, til da. Det er så lenge siden jeg har vlogget nå, men det var så rart å gjøre det igjen. Det føles bra. Det føles så bra. Men jeg er så sulten, vet du hva? Jeg blir sur. Jeg må finne, ok, tenk. Camilla sitter inne på rommet mitt nå, fordi at huseren driver og suser rundt her, og vi synes det er sånn rart og ekkelt å gå på henne, derfor så sitter vi her igjen og er helt safe. Nå kommer snart Markus, så får jeg den dokumentaren, og så skal vi stikke ut, og så får vi se hva som skjer. Nå har vi bestilt mat fra sushi, den lokale sushi-shoppa, for sliter jeg alltid med å si sushi-shoppe. Og det som er gøy er at vi har handlet der sikkert en gang i uka, siden vi flyttet hit. Og først i dag fikk vi tilbud om å få sånn rabattkort da. Så det var sånn, ja. Yeah. Vi har ventet i 3 kvarter på maten min. Ja. Cirka 3 kvarter. Så, ja. Yeah. Nå skal vi se dokumentaren. Det skal vi. Så det blir veldig spennende. Er du klare, jenter? I'm ready. Ok. Skal vi kjøre? Ja. Ja. Oh my god. Nå har jeg fått dratt med meg Markus, for jeg vil ikke dra dit alene. Ikke at det er noe galt i det. Jeg har tidenes gnagsår på høyrefoten, så faen heller, ass. Det er suger, men vi ses når vi kommer frem. Nå er vi her. Mr. Phone, jeg synes den logoen er så kul. Og det her er det som jeg synes er så fantastisk, fordi at veldig mange steder i Oslo så er det sinnssykt dyrt å fikse mobilskjermer. Men de prisene her synes jeg er veldig, ja, de er jævlig billige da. Så nå da, så er jeg på iPhones originale side, og her koster det, jeg vet ikke om dere ser det så godt det. Men for den mobilen som jeg fikser nå, som er iPhone 6 Plus, den betaler jeg
1250 kroner for. Og her så koster den 1999. Altså jeg sparer 750 kroner. Ja. Ja. Og det er relativt mye penger. Og så har jeg også en, jeg har skaffet dere en liten rabatt da. For jeg er verdens beste YouTuber. Neida. Og det dere trenger å gjøre, det er å bare stoppe videoen. Hvis dere stopper videoen nå, paus videoen, og så tar dere en screenshot med mobilen. Nå gir dere 3 sekunder. 1, 2, 3. Og hvis dere nå har valgt å screene denne her, så kan dere bare ta med mobilen deres til da Mr. Phone. Jeg kommer til å skrive adressen deres, og Facebook-adressen deres, så alt kommer jeg til å skrive i infoboksen, sånn at dere vet det. Dette er jo mest og best opportunity for de som bor i Oslo, da. Men hvis du er på ferie i Oslo og knuser mobilen din her i sommer, for eksempel, så anbefaler jeg dere veldig å ta en tur innom her, da. Dette her er ikke noe jeg gjør bare for å gjøre. Jeg vil virkelig anbefale det her. Og her står det også, vi fikser knust skjerm og andre problemer. PC, iPad, iPhone, Samsung, Sony, HTC, LG og la la la. Så her har dere prisene på de mest populære mobilene da. Det er derfor de står i stor skrift, men alle prisene dem står på Facebook-siden. Så yeah! Kjeder du deg? Nei. Og ja, her så er det en sånn fin reklameskjerm da. Oi, oi, oi. Og si jo. Fordi det som er så fint med det stedet her, det er at det er ikke sånn jalla-skjermer, det er ordentlig sånn originalskjerm. Og det tar cirka en time å fikse mobilen. Og så har de også, de bytter ikke bare skjerm, men de bytter også batterier. Alt med litt sånn pick-pack som er inne i mobilen, som jeg synes er ganske kult da. Fordi når jeg var her i fjor sommer, så var det med en kompis, andre veien. Så var det med en kompis. Og han fikk byttet batteriet sitt her innen, ja, 10 minutter. For dere bytter batterier her også? Ja. Ja? Vil du si hei? Hei! Dette er daglig leder for Mr. Phone. Ja. Han er sinnssykt kul. Hei, hei. Og som dere også ser her, så har de cases og glass. Åh, det her burde du egentlig ha. Hva er det for? Det er sånn glass du legger utenpå, sånn ekstra beskyttelse. Ja, det må du ha. Men det er det som er det på filet. Ralph Lauren, ja. Passer deg veldig. Du føler det passer meg. Ja, siden du er så classy når du klær deg. Mm, classic der, ja. Mm. Eller denne. Ja. Der har du meg. Ja, her så ser man jo... Herregud, jeg visste ikke at det var så innviklet hvordan det så ut inn i en mobil. Men dere kan liksom alt. Alt. Ja, det er ganske kult altså. Og hvis ikke jeg sa det ute, nå husker jeg ikke, men så får dere med en garantilapp, som vil si at hvis dere knuser mobilen innen et år, så får du en ny gratis reparasjon. Og det er en veldig fin mulighet. Hvertfall for meg da, som knuser mobilen min hele tiden. Har du knust mobilen din, så burde du besøke Mr. Phone. De fikser din mobil på en time for en veldig bra pris. Du får med originalskjerm, og du får også med en garantilapp på et år. Hvis du er uheldig å knuse mobilen din, besøk Mr. Phone. Nå er vi ferdige. Det tok en halvtime. Og så er vi møte på Ole. Ole kom helt random. Jeg og Markus skulle egentlig bare kjapt ut på McDonald's for å drikke litt cola før vi skilte veier. Hvem er det der med? Hallo. Hallo. Hyggelig. Hei! Nå sitter vi på Mac-eren, egentlig bare fordi at vi hadde lyst til å ta en kald brus, og så møtte vi jo på Ole og kompisen hans, Alex, tror han het. Så de er nede og bestiller nå, så de skulle likevel ha seg mat, så tenkte jeg, ja, men da kan du bare slå sammen med oss. Ja. Det, og det var så snilt, han eieren. For jeg sa det at jeg trengte et nytt deksel, og så lurte jeg på hvor mye det kostet. Bare ta den. Jeg bare, hæ? Nei, jo, bare... Første gang, bare ta den. Bare, her kødder du noe, liksom. Det er dritdyrt med sånne her deksler. Det er jo leather, liksom. Eller ikke ordentlig leather, da. Det håper jeg ikke. Det koster jo 700 kroner. Jeg håper ikke det er ordentlig lær. Ja, det er i hvert fall jævlig dyrt. Men det sto ikke noen pris på, så jeg aner ikke. Nei, men jeg håper ikke det er ordentlig lær, for jeg bruker jo ikke lær, liksom. Jeg kjøper jo ikke lær. Nei, men hvis det er det, så har du fått noe som er jævlig dyrt, da. Og det er jo... Ja, men da kaster jeg den. Ja, hvorfor det? For jeg bruker jo ikke lær. Hva er det gammel lær? Det er dyr. Åja, det er det. Er det som pels, liksom? Ja. Ja. Det er som å gå med en pelsdeksel. Ja, så jeg håper ikke det er ekte lær. Men du kan ta lighteren, så kan den tenne på. Hvis det ikke brenner, er lær. Hvis det brenner, så er det ikke. Så da finner du det. Nei, men det kan jeg spørre om. Ja. Her er i hvert fall den nye mobilen. Eller det er jo den gamle min, da. Det tok sær 40... Nei, en halvtime. For jeg sa rett etter vi... For jeg skjuta en sånn liten Facebook-video for dem. Så sa jeg, du, jeg og han skal bare bort og bare ta en cola. Nei, den er ferdig nå. Jeg bare, hæ? What? Er den ferdig nå? Det var, wow. Så bytta de batteriet, fordi jeg har alltid klaget på at den går så sinnssykt tom fort for strøm. Det var jo en av grunnene til at jeg kjøpte en ny mobil. Og så kommer han ut med mobilen bare helt delt, og så bare kjenner på batteriet. Det var masse rugler. Bare, vi bytter den for deg. Jeg bare, what the? De er så sinnssykt generøse. Så det er, wow. Så nå skal jeg selge denne.
på Finn, tenkte jeg. Hei, peps. Da er jeg straks hjemme og hatt det utrolig kult. Det var en annerledes opplevelse, det med å samarbeide med mikrofonen. Jeg synes det var litt gøy, hele konseptet der. Og jeg har ikke blitt bedt om å si noe som helst. Alt det her har jeg sagt for fri hånd, for jeg er veldig sånn på at jeg er 100% ærlig med dere da. Og det er veldig billig, det er derfor jeg på en måte har villet anbefale det videre. Og jeg skrev også til ham på Facebook at jeg vil veldig gjerne gi dere 10% rabatt. For da føler jeg på en måte at da gjør jeg ikke noe bare for meg selv, da gjør jeg også noe for dere. Ikke bare tipser, men dere får også billigere enn de prisene som faktisk står der da. Så nå tenkte jeg egentlig bare å begynne smått å pakke litt, kanskje sove litt, fordi ja, jeg hadde besøk til sånn 12 i natt, og våkna klokka 7, så jeg har ikke sovet så lenge i dag da. Så jeg tenkte at det hadde vært godt med en liten høneblund. Jeg har tatt meg fri fra jobb i morgen, for jeg og Camilla skal rydde og vaske hele leiligheten, for huseieren kommer på besøk igjen på onsdag for å sjekke om alt er som det skal være. Og så har jeg også spurt huseieren om jeg kan få lov til å kjøpe den hvite sminkespeilet som jeg har på rommet mitt da. Og Camilla ville veldig gjerne kjøpe den der hvite kommoden som jeg også har på rommet. Så yeah, that's the plans for today. Jeg vet ikke om det er noe mer spesifikt jeg skal gjøre i dag. Det ble ikke noe av å dra til Kent for å spise middag og sånt, fordi Markus var så jævlig sliten. Så vi får ta den igjen. Herregud, vi har jo satt all maten vår her. For det greia er at jeg sa jo at på onsdag, eller egentlig så skulle de komme i dag, sorry. Egentlig så skulle de komme i dag, de som skulle renovere kjøkkenet, men så ble det ikke før på onsdag. Så fra og med onsdag så kan vi ikke lage mat på kjøkkenet, så vi har liksom satt alt her da. Det er det som skjer. Jeg kommer ikke til å fortelle noe mer om leilighet eller noe sånt. For det kommer i en vlogg om noen dager, for da begynner flyttevloggene. Alt jeg kan si er at vi har fått tilbud om 3 leiligheter. Fordi Camilla er the big bosses. Så vi bare hever inn og mekker til oss alle slags. Nei, det blir ikke det. Ja, jeg gleder meg i hvert fall veldig mye til å vise dere leiligheten. Ok, så da tenkte jeg, faen skal jeg lage for noe? Jeg sliter med det her hver eneste gang. Åh, jeg samler vloggen, det er så deilig å vlogge igjen. Jeg husker hele vloggmånen hvor jeg vlogget så mye på kjøkkenet, og dere bare, du glemmer alltid å lukke inn kjøleskapet, eller fryser den. Jeg skjønner at det er viktig det her nå. Ok, jeg skal ikke klage. Jeg blir mer obs på det når dere sier det, liksom. Det der er ikke mitt og Camillas rot. Men greia er at jeg har nettopp spist, liksom. Eller jeg spiste jo ikke på Mac-en, da. Jeg spiste når vi så dokumentaren. Og jeg har fått bare positiv feedback på dokumentaren. Det er så gøy å se at dere er så positivt innstilt på den dokumentaren, at jeg bare... Jeg har forresten kjøpt meg en Mac til, så hvis det er noen som vil kjøpe den... Neida, det er Markus sin, jeg har glemt den igjen. Men nå så tenkte jeg at jeg faktisk skulle spille inn en video. Egentlig veldig på sparket. Fordi at jeg har fått veldig mange spørsmål om... Hei, jeg har lyst til å starte en YouTube-kanal, hva burde jeg tenke på, bla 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 bla. Og hver gang jeg møter nye mennesker som sier at de vil starte med YouTube, så har jeg alltid så mye å si, så derfor tenker jeg, hvorfor ikke bare lage fuckings video ut av det? Jeg har laget en video om det før, men jeg har lyst til å lage en litt mer oppdatert versjon. Det var når jeg hadde sånn 1000 abonnenter, og jeg føler jeg har lært litt mer nå. Nå har jeg akkurat filmet en video som kommer ut i overmorgen, som jeg ikke, jo lol, jeg sa jo det til dere i sted. At jeg skulle filme en sånn hvordan starte opp din egen YouTube-kanal-ish. Jeg hadde tydeligvis veldig mye å si, og jeg bare boblet i ett. Så jeg håper virkelig at dere får noe ut av den videoen. Jeg håper at jeg fikk ut det jeg følte jeg fikk ut. Og derfor det er veldig mange ganger jeg ligger liksom og redigerer, og så bare, fuck det, skulle jeg sagt dere, fuck det, skulle jeg sagt. Så eventuelt så får jeg bare klippe inn en lite fotobooth innklipp, hadde jeg på å si. Jeg er så sliten, jeg har sovet så lite i natt. Det som er litt dritt er at... Jeg og Voldelig Ole skulle jo egentlig lage video i dag. Men så har tiden gått så fort, og så hadde jeg det oppdraget med Mr. Phone. Og så har jeg bare basically pakket så jævlig mye, fordi greiene er at, som sagt, så er det jo liksom, skal det komme menn? Det fikk jeg jo vite for ikke så lenge siden, at de folka som skal fikse kjøkkenet ikke kommer for onsdag, liksom. Så det suger jo ræv, han drar hjem i morgen, så vi fikk ikke til å filme den videoen, så jeg tenker at de spørsmålene dere har sendt inn til den videoen, det blir bare jeg som svarer på de. Tenk at vi flytter om en uke, dere. That's pretty sick. 1. mai flytter vi. Jeg gleder meg veldig til å se leiligheten deres også.
leiligheten deres. Jeg gleder meg veldig til å vise leiligheten våres, var det jeg skulle si. Jeg bare lurer på, det noen som har, har en anbefaling av et translucent powder? Ikke den fra NYX. I hate it. Jeg skal aldri mer bruke den, fordi den bare blitser imot. Når noen tar bildet, så bare lyser hele trynet mitt opp. Og jeg har fått den her av Camilla, babypudder. Det funker fett. Men for meg, jeg en av de uheldige som får kviser av det. Ganske mye også, så jeg må slutte å sminke meg så mye. Så jeg tenkte egentlig at jeg skulle fjerne sminken min nå. Jeg bare ventet veldig lenge med det, fordi at jeg hadde lyst til å filme video først. Så yes, nå har jeg også lagt den gamle iPhone min ut for salg. Så det blir jo godt å få den solgt. Folk prøver å prute, men nei, jeg skal ha 3500 kroner for den. Det skal jeg ha, fordi den har helt ny skjerm, og den har helt nytt batteri. Så den skal jeg ha. Bli med på kjøkkenet, vi må finne noe mat. Det er en ting jeg ikke skjønner, det er at liksom det siste, altså siden nyttår cirka, så har jeg er så mye sulten. Nei, jeg ikke gravid. Jeg bare spiser hele tiden, og jeg fornøyd, altså jeg liker det. Det ekker her, ekkoer. Hører du det, eller? Hvorfor gjør du det? Er det fordi det ikke er ting inni her? Men jeg har ikke fjernet noe ellers, liksom. Det er så tømt. Bestikken er borte. Og huseren tatt med seg bestikkene våre. Og ja, jeg tror de bare, for de pakket den ned her, så jeg lurer faktisk på om, fordi det som var så chill, det var hun bare, you can take whatever you want. Og vi bare, ok, greit. Faen, nå snur det igjen. Eller er det regn, kanskje? Kanskje det er regn. Men det var jo jævlig kjipt da. Jeg trenger liksom bestikk. Jo, vi har Zalo, og vi har noen skittende bestikk der, så jeg må bare vaske det. Fordi jeg tenkte egentlig at jeg skulle lage bare et polarbrød eller noe. Fordi greia er at det er så kjipt å kjøpe mat nå, altså ferdig mat, fordi at jeg har muligheten til å bruke kasseroller. Derfor så gjør jeg det frem til onsdag, fordi på onsdag så kan vi ikke lage noe mat. Og her har jeg lumper, men jeg har faen ikke ketchup. Nei, sennep. Vet du hva? Vi stikker på bunnpris, og så kjøper vi litt løk og litt. Jeg har løk. Den er sikkert tørr som faen, da. Og så kjøper vi litt sennep. Vi stikker hele på Joker, for det er nærmere. Så jævlig lat, faen. Uff, det er ikke bra å være 23 år og ha kroppen den 90-åring, vet du. Det er faen ikke bra. Jeg vet ikke om jeg skal kjøpe jus. Jeg kjøper jus. Altså. Inne på den jokeren der, så jobber det en så spess dame. Til tider er hun jævlig hyggelig, og til tider så er hun faen meg så rar. Det sto en mann foran meg, og så sto jeg og fiklet med mobilen liksom til det var min tur. Og så sa hun et eller annet sånn, hører du sånn? Og så trodde jeg hun snakket til han liksom, for han sto og betalte. Og så sier jeg, hva sa du? Hun bare, nei, ikke noe. Så jeg bare, ok. Og så hadde jeg slått inn og sånn, og så, eller så hadde hun slått inn varen min, så jeg bare, også gjerne en pose. Ja, nei, du, jeg spurte deg om pose da, men du svarte ikke. Så jeg bare, nei, jeg sa, hva sa du? Jeg visste ikke at du snakket om meg. Nei, så hun kunne ikke høre retter, da, nei, da bare blåser jeg i det. Jeg bare, men hva faen slags service er det der? Den enkelte har faen meg jobbet i butikk for lenge, ass. Sure faen. Nå sitter jeg og ser på Teen Wolf. Jeg har bare noen få episoder igjen av sesong 5, og så er jeg ferdig. Skal jeg gosse meg med pølsene mine, colaen, mobilen, snusen, og nå skal jeg bare slappe av. Ja. Hei, peeps. Da tenker jeg at jeg ruller inn i sengen. Jeg har ruller inn i sengen, wow. Etter jeg spiste, så det her er så flatterende vinkel, det er helt, sykt. Etter jeg spiste mat og sånn, så fader, så lå jeg og slappte av en halvtime, og så har jeg laget meg en ny banner, fordi jeg synes det er så gøy å fikle på sånn her og lage banner. Nå har dere allerede sett den da, men jeg synes i hvert fall den ble ganske kul da. Så ja, jeg satt og fikk så tårevåte øynene i sted, fordi jeg satt og leste gjennom alle kommentarene deres på dokumentaren som ble lagt ut.
Jeg har ikke svart noen enda. For jeg må bare... Det er mye dype kommentarer der, da. Så jeg tenkte at jeg bare skulle la det gå inn med meg litt først, og så skal jeg svare i morgen, tenkte jeg. Men ja, jeg håper i hvert fall at dere synes at det var digg med en vlogg igjen, og det kommer flere nå. Jeg vet som sagt ikke helt hvordan jeg skal gjøre det med flyttevloggen enda, om jeg skal dele de opp, eller om jeg skal ha bare to videoer der jeg har flere dager i hver video og sånn. Men det finner jeg ut da. Vi satser på at jeg splitter de opp sånn som jeg har gjort alle andre gangene da, sånn at det blir litt mer oversiktlig. Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den tommel opp, og så snakkes vi igjen om to dager, for da kommer den videoen ut, hvor jeg snakker om hvordan man kan starte en YouTube-kanal. Så yeah, god natt!